Fortnite var jeg sure. Lidt de grønne penge på arbejde. Jeg spurgte dig, har du kæreste? Når da? Med en gang, når du kommer hjem. Jeg har ikke det. Du blir fri, ikke det bra? Du blir fri. Synes du det? Er du redd for at jeg skal få barnebarn? Ja. Hvorfor det? Litt tidlig vel. Jeg ikke ferdig med deg engang. Ja. Men jeg kommer ikke til å få barnebarn, mamma. Jeg homofil. Du homofil? Ja. Hvordan vet du det? Jeg har prøvd. Homofil kan ha barn også. Jeg kan adoptere, men jeg kan Nei, ikke... Nei, homofil kan ha barn. Ja, mange homofil har barn. Ja, men de føder jo ikke selv, da. Er du sikker på at du er homofil? Ja, har du lyst på barnebarn? Derfor, jeg kan adoptere om du vil. Er du sikker på at du er homofil? Ja! Det har jeg spurt mange ganger. Ja, men du kan få andre, du kan, hva heter det, ikke følge med ville de. Kan sånn... Hæ? Ikke bli som naturen som du vil, liksom. Hva er det du mener nå? gjøre motsatt at du skal bli. Bare for at du skal få barnebarn? Ja. gjøre det som faller deg naturlig. Hallo, er du glad i jenter eller gutt, eller er du glad i begge to? Kanskje du blir queen, ikke sånn king? Hæ? Hvis king, du er glad i bare mann. Ja, jeg er bare glad i menn. Jeg tror det du prøver å si, følge det, så er jeg king, tydeligvis. ja, king da, jeg ikke tenker på barnebarn. Jeg kan adoptere. Men veldig sjalusi. Hæ? Det er sjalusi hvis så mye king. Det er veldig, veldig sjalu. Farlig grei. De føler mye når de er glad i noe. De er litt sånn veldig farlig grei. Det er spesielle mennesker som er ikke vanlige. Vet du? Mm. Ja. Jeg er glad i deg uansett. Som du er min sønn, men det er i fremtid du bestemmer selv. Mange homofil, sin egen menneske også. Ja. bare ikke skatte de andre. Nei, jeg skal ikke være slem mot andre. Mennesker. Jeg skal ikke slå mennesker fordi jeg er homofil. Ja. Slapp av. Homofil, det er ikke skalde folk. Det er ok. Ja, det er bra.